Jeg en av dere, jeg var ikke alltid som nå. Var arbeidsløsuten og redd, og jeg hatet det også. Min frelser på tronen, det beråndet av nasjonen. Finne frelse hos han, sånn han frelste meg. Jeg skyldt Argentina, snart alle Presseministeriet meddeler det argentinske folk at Eva Perón, nasjonens åndelige leder I dag klokken 20.25, gikk inn I udødeligheten. Cry for me, Argentina. Men alltid med dig, så ta mig till.